Nu skal jeg skriva heim til tøyna et lydet lettersbrev, og her sier fra HL vet vi. Det landet søya nu at det førja mål breit, så vanlig at du understand see. Det landet søya nu at det fra førja landet får, men I lovet her to tell my little friend. Short om my darling to svike me vi another men, skal I elska til to my bitter end. I fruskur det helt all right, det gongs mar atla vel, mine money fær ikke opp I tre. Og I prali ikke da I sier ikke det kvite lov, av William Hansens Factory for Brain. Vi sorger fra det desbok at rongen og chat her, og at han var kildet kvalde vi bestod. Han kjellest vid Jimmy Boyd, han for I landa I full, ja så gongstar til I boi noen lever på. Du så tomt det som så at data gamla nu kvitt, vil I skriva et bra bia hilsa bøn. Kom nu iver til munta her vi så ofta trun, fyri utan kanst du taga ungan vi. Men nu endi muy brev og våni at du skriver to, min adressa hon her men right today. Mr. Alfred Andersson 101 Park Avenue, Person City, Indiana, USA.